kan velge alt er mulig bare let I fantasien for dette ditt liv og alle kan bake sin egen unike personlige kake og bonbonger med smell glasuren bestemmer du selv glasur, glasur det søte på toppen den kvinner kiret I hovedet og kroppen glasur, glasur det søte på toppen den kvinner kiret I kroppen Hvorfor skal vi klage når vi har det ganske bra? Hvorfor jeg sur når jeg burde være glad? Skal vi stresse når vi kunne tatt en bil? Vi kan jo kjøre bil. Hvorfor spise middag? Vi vil heller ha dessert. Hvorfor skal vi dele når det finnes en til hver? Hvorfor synge mål når det gøyere med du? Hvorfor spise grøt når